Vi bare må ta en titt der. Ah. Ok. Hvis du måtte velge vafler eller smash resten av livet. Tenk på det nå. Avhengig av som cash Jeg søtsatt til og med sprøret Kan jeg smash Det det valget man burde gjøre For etter gjennom deg Så det jo bare røret Du ikke fresh som meg Jeg kommer rett ut av hjernen Så fort jeg kjenner lukten av meg Damene blir gærne Jeg har legendestatus Ikke rart jeg gjør deg stressa Pass den kjeften For jeg smasher deg i vaffelpressa Du trenger ikke å velge. Nå får du smash-vafler fra Toro.